pizza til. Jeg kom med fra skolen, klokka var vel kvart på tre. Jeg fikk et hugg I magen, hva gjør han vel med det? Mamma var ikke hjem, så krisen min ble stor, for jeg fikk ut på pizza som lages kun av mor. Fant en boks I skapet, og mot det steg og steg. En pizza bin I friseren fikk jeg til slutt av med. Smurt ut på buen og mokte osten på med spa. Fikk stappa min I ovnen, og tenk hvor det bra. Pizza til! Jeg lirka den ut av ovnen, og var ganske spent. Så ut akkurat passe, I hvert fall ikke brent. Pizzaen min smakte herlig, og gitt om jeg stolt. Like god som mamma, som pizza til på boks. Pizza til!